fint. Kom her, kom, hvad vil jeg? Har I haft det godt? Det er ude på en tur. Jeg hadde langt kan minnes det atter til åren konfirmasjonstøyene. Det vil si at de var ved om 12-14 års alderen. Og så gjerne visste jeg det årene frem etter, uten jeg tog seg om det. Selv om det visste jeg at det normale, eller det mest naturlige, det var det motsatte. Var du på noen måte kjøttere av at du ikke var normaler? Altså, jeg ønsker at være normal, og særlig at det var døtta nyr i en fra bandsbein, at være normal er det man skal være. Så undrer jeg det meg nok som jeg, og jeg leser med annet da jeg kom og synter langer opp i årene at man kanskje kunne råkne vi som ærer at heva et forhold i alderen noen her, om pubertetsalderen, og at det så kunne brøytas til 30-årsalderen. Hei du så ånka så du kunne ta seg ved omvesttingsene? Nei. Var det ikke ringt? Det kan ikke ha vært for sjåvan? Jeg har alltid vært sånn at jeg synes ringt, men vet jeg annars hei det godt, og klarer jeg meg vel, og hei nekvar vimmen, og gå av familie, og så gikk det fint, men jeg visste alle tøyene at det var akkurat som ikke skulle være så leis. Hva fortalte du ikke for noen? Jeg tror det var et ønske om å være normaler, som tar være så tøyende. Det var eisen her samfunnet i alle tøyene, tåser om skuld og skam og synd. Alt dette som i behøver ikke kan brukes. Alt det måtte jeg faktisk enda vente i meg selv. Og da jeg finner ikke gjørst det, så kørte jeg bare skuld og synd og skuldakjensle, alt bort. Rønte du å berges imot det først? Alltid man røyner alltid å berges imot det, selv jeg tror kanskje at det kunne komme en brøyting, og jeg kjente eisene helt nekvar fittar jenter, og så kom jeg da jeg var flott nye å leve sammen med en av jenter og alt annet år som jeg var sterk over vi, men som jeg tar mest til sørste halve år i atter at kjenslene våre korsene stadigvæk fire en egna kjene, og ta helt det var fullkomlig skarpt. Hvis jeg skulle leve og huksa meg fram, en 20-30 år fram, at jeg ta skulle kanskje komme fram som samkjenter, og ta hava livet sammen vi einar og i likne, og det helt det var helt rymelig, og vi selv hvis jeg har haft bøtt, nesten. Så ta seg, nei, så skal jeg ikke livet, og ta for i gang vi at skriva om tankene som jeg har, for jeg får det helt nye og får tanka klart hva det jeg husker, og hva det jeg føler, og hvordan vi tar mett av øren, og hvor vi ikke enig. Det var tilvilt kom inn av en restriksjon, og som så viste seg å være en restriksjon for samkjent, og da halte jeg på Danmark en 3 år, og da jeg fant det av tog, og så at her var en 100-200 fullkomlige vanlige personer som er, og alt var glede, så fra tog det jeg så skiftet jeg fullkomlige livet om, og har så gjerne livet sammen vi samkjenten, og skriver jeg brevet livet, og lette komme fram for alle dem som er helt tøttning for meg, det vil si familie, foreldre og søsken og vinkene som tar livet sammen vi. Og det var så det syntes torført, spesielt for henne, at jeg fikk ikke sagt på en av veien hvor, men at han har stått av tog, så fortalte jeg det, og vi er det beste vindfolk, og vi har det bare godt, så jeg har alltid det var den beste løsningen. Jeg har gjort det, og jeg lønner til meg.
Tid undrast ivalest av hva de nu vil ta I sende tikkun et brev, og I stedet for bare å tåsa vid tikkun som vanligt. Men I vågne ta tid I liv I brevet, at tid ta skilja det betur, og at det samstundes gjever tikkun betre høve at tanka tikkun enn om I kom vi eine munnligare frasøken. Jeg går ikke ut fra at tid, eins om mine kjenningar og mine vindfolk, har hildet med ved reinan heterofilan eins og til sjølve. Men så har bare ikke vært, vi til at mine tankar og kjensler har skift fra sujo til sujo, av og av I djøgnen om lei 15 år. Jeg, som har haft så latt vi at tåsa, har hildet nekrar tankar for meg sjølvan I nek herrans år, for jeg ikke geng under vegna et trust, som lever vujare med til anna vegna fordomar, avkunnleika, øtta og tapelighet. Jeg skriver jo et lenga brev, brukte jeg nesten 2 år på å skrive det. Det måtte være, ta jeg kokat det nyer, så lenge som jeg helt, det var rymelig, ta alt det måtte være en 40 maskinskriver og suger. Og det var av medelig å ha toja litt selv, men ta livet I nok snakk I min egen tankon og men hvis jeg ikke fikk alt vi så helt ikke det var rett og hvis jeg skulle fortelle folk det så skulle jeg sitte her delvis og fortelle om hvordan jeg huksa de seneste årene og da var det lettere å skrive enn 30-40 suger som jeg så gav et eller annet som jeg kjente som jeg helt var rymelig. Jeg har funnet noen stød her folk kommer som enten homo eller bifil, eller ikke har noe imot homo eller bifili, for å I kinene. Og I en større bøy som Kjeppmannahavn finnes helt nek folk en som og det lykka fjølbrøtt som ånder I sin halt. Måtvis mer det fleste av timon som enn har tåsa vi meira knyttet Kjeppmannahavn og har livet homo og bifilt I nek år. Jeg har ikke så lagt vi hesar tilvero, tog som sagt, så mitt samband til det luttla samfunnet så stor en tøtninge, og somleis vi tikkun, som vi kjenner, og som ivaløst ødel heterofil. Jeg øttes fire hvordan tid koma at teka alt dette, men jeg halte korsene at jeg tåler at synder av målgenge, og det det som jeg vil finne meg at åpna meg. Syskene fikk samla her I København, de eldste som tar lås og sammen med mer. Og de hilta stekattoja litt, men det var så mye låsen ta. Og foreldrene, det klart at de tok det tungt, de hadde ikke hukset at det var hørst om dette før, fra munnarsøyo, og det var så at jeg hørte om alle fordommene, og nu skulle knapt et av bøtene til timen være så leis. Det var så vanlig tungt, men da det så at jeg fortsetter vi at være den vi og det jeg alltid har vært gode med, så har vi omgående haft noen motstøv fra timen, men det klart at foreldre, særlig nå, da vi tås oss om HIV og AIDS, står øtte for om et av disse bøtene skal komme ut for hendingen løvene som de kanskje ikke damer så vel. Var du selv bensje for reaksjoner til første foran til å skrive brevet? Ja. Men hinveien har jeg gjort det, men helt klart at hvis noen ikke kunne akseptere det, så sled det samband. Og det er tydelig klart I brevene, og det bedre kaltende for foreldre, syskjen og vindfolk. Men jeg tror man meter så alvorlig selv, da man sier det så hokser jo Aravis for seg selv. Og hvordan jeg var så heldig at jeg ikke nækker
i Danmark eller några i Färjön några då jag event med badge. Hvordan brøtte det bra livkjøtter? Jeg slapp fra å gå hjemme med vid de tankene og det er genka såleis og ha noen tanker og kjensler som man kanskje ikke helt at andre kunne akseptere. Det gjør til at de tar det selv vil akseptere det. Så først er det bedre. Og vidt at man hever det selv bedre, så får man det bedre ved andre folk. Og jeg har annars alltid vært ekvelig åpen og ta seg negv. Og lottid bare i utrått, sjånleid og være leier i som fel. Så jeg på tammadan følte ikke at jeg ble nek ørvesende, men det var nek lettere til. Nå visste jeg bare når Boje er samkjent. Hallo, Hova. Hallo. Har du funnet en god bok? Ja, det håper jeg. Så spennende ut. Hei. Hallo. Når oppdaget du at du har hova dronjen i stedet for jenten? Det har vært tullja. Jeg tror ikke å se tog på det, men det har vært hemmelig ungt, 12 år og så. Men jeg ble først lukket som sikker i at jeg var jeger da jeg var 14. Da jeg bor i Färjön, ta nok deg at jeg var homoseksuell. Det ville ikke være, det var vemmelig og forkjærst, og jeg visste ikke hva det var. Da jeg var 14 her på så ble jeg forelsket en dronje, og ta lukket som var jeg helt sikker i at det var jeg til. Men kjente du noen annen som var samkjønter? Nei. Men det undrer ikke til lukket at du skulle være? Nei, jeg har altså alltid aksepteret meg sånn som jeg er, altså. Det måste være vi omvärldena ganska. Jeg har ikke vært bevisst om det, men jeg har alltid hukt et mannfolk. Og så da jeg kom i puberteten av viner som jeg begynte å snakke om jenter, så snakker jeg bare vi til at snakke om jenter, og så helt det da skal jeg ikke si alt det øvda som de sett og tvattla vidt, men så enda først ble vi forelsket over vi några drønger som vi gikk sammen vi, eller som bor i samme bygd, som vi sa ofta. Og knappt jeg tenkte jeg er best, så det må jeg være, og så tenkte jeg om bøsser er feminin, og jeg er røysende feminin, men jeg er røysende maskulin. Men altså, jeg var ikke så kventaslig som jeg ser sjåmarten, at jeg standa og gjør alt med det på ut. Hva visste du om? Ikke annet at det var femininer og at flere kan gynge i kjola eller okkjør til oss, det er bare det som folk lukkes, det er input man lukkes vekk fra folk, altså. Men du følte ikke at du var så løs selv? Nei. Jeg var liksom bare en dronker som var forelsket i en dronkklasse og lukkes. Det var ikke forbindet vi det som man hørte, altså. Altså, jeg nok deg at jeg var homoseksuell. Jeg ville ikke være det. Rønte du å livet så at du ikke var det? Ja, jeg rønte jeg være sammen med jenten, jeg var sammen med nære jenter, og det var lekkert, det var hundre litt, men det er ikke det som jeg føler tar rett for meg. Altså, jeg fortalte for mine foreldre først, da jeg var 16 år, da jeg bodde i Lampa. Men det var sånn, du vet, det tok det ikke så godt, men det bare lukket som bor i et år og sånn. Men jeg visste jo godt selv at det, altså jeg var det som jeg var, men jeg lette så bare litt lukket som at det var åpenbart ikke noe jeg gjør. Jeg visste kjente jo ønsken i førjen, og det er sånn nok for å ta hjemme på en gang, guys, jo. Da sa du så ikke noen annen? Ikke for nesten 2 år siden. 2 år og 1. Da gikk jeg Anna HF. Hva gjør du da? Fortalte for en venninne i HF, og så hon reagerer positivt, og så tog så liksom mer vi
ära vänner och det tog det ut gott alltså. Men var Så för så släter ut och så vi vet och ta var inte problem alltså. Men var du bench för att se det? Ja, till första person. Inte att något här, men alltså första person till liksom ta hej lugga som en ta säga lugga som näga om kan man kunde vänta mot det sagt. Det är viktigt att få en positiv respons det första man säger det vi. Var hemma första dagen jag hade 2 år, jag blev ner 2 år. Så säger vi mamma att det var homosexuella. Och sedan då början av min första dag i färjan och så hade det första dagar där du kan spela mig om allt du vill spela mig om. Jag vill svara på alla spurningar. Och jag skiljer väl att det ringt för det. Och först var hon chockerad och men så säger hon kött att han har att det här hon visst. Det hon vidare. Hur långt vi ut för att bli arkaver eller något så i färjan? Nej, till bara vi skämta vitt ut och vet. Så jag hade uppfört sig som alltså kvättlig och såna här lukar som för att insinuera alltså att jag jäkar ja, men det alltså skämta bara vi. Så du har inte själv upplevt att för en karriär som fördomsfotler som vi kan kalla det? Jo, fördomsfotler, men alltså så lite samfälle här kommer alltså samstånd som det är några fördomar så kommer det extrema ting så inte något fram här vet. Alltså nere så kan man kanske komma ifrån våld och så vidare. Ja. Tills en sfär lutlar byggt här som ut känner ut och så vidare. Då ska man vara ordentligt provokerande hvis det skulle vara. Ja. Vi sitter lös kom vi en tjej i VP-hus och så och omkring fotland så helvete vad det här för något vet. Så det är nog inte riktigt. Och det har gjort ångat i färjan? Det här jag har ju inte kunnat färra vi. Jag blev arga nägg röpt bakborsindianer och bösse och jag vet röpt efter mig alltid. Och är att de visste ordentligt att det var homosexuella. Men det tror jag att de dömde väl att lite hår och helt av skägg och hej punkar hår och så hej page hår och så hej beina räk och krullar och svart hår och brunt hår och långt hår och så dömde väl att säga och da mig väl än. Alltså nu kan jag skola här i arbetet vid textil. Så det är vita långt från början av kvart det är dömt och så är vi just där men så blir arga för det. Jag var inte chattrat att jag rökt efter. Jo, synder men jag fällde det var annorlunda än henne. Så det var ju rätt. Det är ju som det så får jag är rymta med över tänkte. Så jag kan inte vara behandlad som en rymta med över. Det lär som en människa att jag är rymta med över. Jag alltså uppsökte jägarmiljön på ena vägen. Det är något när jag kom ner. Och begynte i en ungdomsgrupp för jägare och lesbisk. Och det var också gott att påstå. Det var vi ett halvt år också. Och begynte det så att det livet mer som samkäntresen då du kom ner? Ja, alltså jag har ju så varit upp om det som så att så igen var ni bättre ni flott ner tror jag man har också ja. Och jag har sånt att jag vill inte delja det. Men i föräldraskap liksom öl utvitt och helt det. Men ja, så fick vi några erfarenheter av häst jag bara inte. Så har jag en tjej så stor några månader och så några med det. Rika är så gott så låg bara vinner istället för. Alltså ta i bo i färjan ta mitt namn är Robin Ova Tolsen och färjan brukte namnet Robin alltid. Jag känner mig som Robin i färjan. Men ta i så skulle flytta ner så fällde jag att det skulle hända en brötning i mitt liv. Alltså det är nog att det säger att det var homosexuell. Det här liksom jag måste ha en iveskrift för mig själv alltså. Så jag valde att ta namnet Ova, mittelnamnet upp som förnamn. Och så tror jag att det är helt att jag gör så nek hemma som inte ordentligt kunde stanna innanför. Så stanna innanför.
så säger jag att nu är Robin bliven vuxen och nu är det Robin Ova. Och Robin är nog inte Robin, men Robin är Ova som barn. Som inte ordentligt fann tag vad han ville, men nu är jag vuxen och nu är jag Ova och nu är jag homosexuella, föringer och glädjer och lyckliga och tillfredser. Club Mix. In a way so as not to offend or unnerve. But there's a rumor going all around that you ain't been getting served. You say that you ain't you know what, and baby, who knows how long. Some of me to say what's right when all I wanna do is wrong. Get off. 23 positions in a one-night stand. Get off. I'll only call you after if you say I can. Get off. Let a woman be a woman and a man be a man. Get off. If you want to, baby, here I am. Here I am. Jag minns en affär i skolan i Västmanna att vi var 20 nämningar i klassen och så säger läraren så ständer det i boken att 20% av befolkningen är homosexuell. Det vill säga att en av tecken skulle vara homosexuell, men det är det ju så det må vara skrift. Så skriver det jag skulle skriva. Men nu så att här tänkte jag men så passar det är väl han 20% som säger det. Men så säger jag inte. Men alltså undervisningen är förvanlig alltid. Näck förvanlig. Alltså det vill bara omtala alltså te i Danmark, te homosexuella i Danmark. Alltså vi flyttar ner så det passar kanske center men alltså vi bygger var just med färgerna. Alltså det är viktigt att gå till sig själv som man är och det är så så förfärligt alltså det är evil visst det fortælla det för öron alltså och leva så ett liv som det är. Det vill alltid vara homosexuell i färgen. Alltid komma nytt. Och för det skulle uppleva det samma som vi har upplevt vi halta att homosexualitet är några ett show eller en kabarett som var i USA för ett år sedan eller så undervisar ordentligt ut och jag säger att här i färgen har vi det i ösne och jag har ett namn alltså som inte är det samkända men är det jägare alltså brukar det jag har en möjlighet för att komma ut och visa oss. Jag tror att vi vill visa oss men vi vill bara accepteras i samfundet. Hej Kirsten. Hej, hej. Hvordan har du det? Godt, vi er travlt herinde. Ja, som du plejer. Og nu ringer den, så jeg tror, jeg må smide dig ud. Ja, jeg går hen. Jeg kommer tilbage. Hej, hej. Det er X-linjen, du taler med Kirsten, hvor du kan blive testet anonym. Det er jo sådan, at du har ret til at blive testet anonym, så det kan du sådan set alle vegne. Men det er klart, at hvis du går til din egen læge, så ved han jo, at du bliver testet. Ja, men det har du ikke noget imod. Okay. Har du overvejet, at det er en test, du ønsker at have? Det har du. Så skal du vide, at der skal være gået 3 måneder, fra hvor du sidst har gjort et eller andet, hvor du tror, du kunne være blevet smittet. Og så går der desværre yderligere en hel uge, mindst, før du får svar på testen, og det er selvfølgelig længere at vente. Ja, og ellers så ringer du bare til os igen. Okay, hej hej. Fyrstene var det mest det vi i Danmark kallar vi en bøssesjuka, og det gjør man sjående i eisen i fyrjon, og det var sjående tog det overmest det samkjente som Finko-sjukene. Og vi som var samkjent og kom her av versus noen her, var sjående i eisen langt ta bensje for hva var det for nek. Men vi visste bare ikke hvordan det kom. Etter man 2-3 år, så sa man at det kom flere tilfeller. Så det måtte komme angstens fra. Og da begynte man langt her i
forbundene at arbeide fire at gjøre grupper som man kunne hjelpe dem som var blevet syk utan vi visste hva det var. Epidemien i Danmark startede i bøssekredse, så der var man ligesom et hestehoved foran. På den måde, der havde de mange smittede allerede i bøssekreds. Man var vant til at snakke om sex. Man var måske også vant til selv at være en minoritet. Og AIDS er jo blevet sådan meget tabubelagt. Så man var ligesom på forkant med at takle sådan noget, der var svært at snakke om. I festerne var det således, at der var bare i USA, men jeg minnes, da jeg tog sig ved amerikanere, at der helt at europæerne var helt løgner. For at amerikanerne alltid var populære da det kom til USA, kom til her til Europa, men da så AIDS kom, så ville de ikke ta seg litt knappt. Således reagerer vi til at vi visste ikke hva det var for noe. 18 andre år har vi funnet ut av hvor man fikk AIDS, altså at det var virus. Så har oppløsningen brøtt livet til dem samkjent og fullkomlige. Det gjør det med annet til at folk får at nøyta høyt eller brøyta deres kinslige venner. Så vi så ta som laknar at begge sjukan gonorré og syfilis nesten forsvann. Og det var et døme om at livet måtte være brøyt til teimen. Har du selv vært være bench for at du kan skrive smittar? Det er såleis at da man ikke visste hvordan sjukan kom, eller hva det var for noe, så visste jeg det selv om det heller ikke. Og vi var nervøse for om man kunne ha finnet sjukene. Såleis at da vi fikk muligheter for å kanna om man hadde dette viruset i seg, så lät jeg meg eisne kanna i 1945. Og den vikan her, da man skulle bo til Sverige, det var ikke stuttelig vik. Det er helt å være og meddelte torrført å bo så langt. Og det var en stor latte, det var negativt. Men eisne søgjane har vi vært bensin for det. Jeg minnes ena for det som lakni har arbeidt i valdes nega negv. Og hei finnes vi at arbeid vi negv folk som døy og krabbameinsteilt. Så fikk jeg knapplig huvuslett som jeg omkantig har haft fyrr. Og så hugsa jeg beina ved hva det dette for nega. Og tannvikan her til en 5 år siden, da hugsa jeg sånn, nu hetta var løy om den første røynden var skreiv, det utslettet som folk tar det i sørste løte av AIDS kunne få. Man færder eisene da man hever krabbamein, man færder oftast av årsaken som vi slett ikke kjenner, men da jeg har arbeidt vidt og sånn så hugsa jeg beina veien og lad meg kanna atter, og det har alltid vært den ringaste vikan som jeg har opplevd. Men da ble det så opp at det ikke var for noe større glede, da det var negativt. Altså, da betod jeg små problemer i gjeranslund om purstanke. Da var det mer ser man ikke, eller hører man, og alt det man kan oppleve annars. Og det betod jeg ikke. Jeg halte man lærer av hesten her. Det var så omedelig få i fyrstene, men nu tar vi bare her i Danmark enn i 1300 har finnet AIDS. Har vi kjent flere som har finnet AIDS. Eisne er min egen vimmann. En 4-5 av okkara beste vimmannen som er søren i deir av AIDS. Var det noe føringer mittelen? Ja, ein. Og var det noe særlig til samband nå? Det særlig jeg vet til at jeg følte meg om mittelen jeg knyttet til hans her. Og hjelpte honom bæg som vimmaver og som lakne. Og gjør det med beste for at han kunne være heima som jeg som tilbær. Så les at han fikk høve til at tåsa førest eisen til sørste togene. Og rundt jeg hjelpa familjene til som jeg kunne. Og det var ofte torrførst ikke at det var samband vi følger som hun domte eisen steg vel følger. Er det noe som er ørvus at folk dodger av AIDS enn til det dodger av ånknøren?
Det självande till översen att AIDS en är en sjuka som är knutet till grupper som här fördomarna är så stora. Det ger det självande till att det är folk som inte har varit öppen om det att det är samkänt. Och här familjen och vänfolken är helt av tog som därför. Ta vid det självande nek torrför att arbeta vid sorgerna. Och till en stor månad att färra till en göra för här man kan ta sig om kvi vi kommer det är det istället för färra till göra för och slett inte ta sig något som helst om kvi vi kommer det är det och till självande nektar för att jag som slett inte vilja ta sånt. Vad helt du om det arbete som förbundet har gjort i samband med AIDS? Det är helt en standande tutninga mycket. Det var så läs att det var vi som startade och för tog samhället så slett inte out man mente så att det var bara det var en sjuka som hörde vi till det samkänt och till de som visste de som brukte stoffer och inte för en blöarner och de hinkänt och alltså de flesta nu är smitta så nu är det tid som är vanlig sjuka och det är bara gott alltså men i första det var inte särskilt att sådär att ingen ville hjälpa till men det har stor antydning att vi var så själva till för gång. Vad är det især folk spørger om? Folk spørger meget omkring seksuelle smitteveje. Nogle gange, fordi de har gjort et eller andet, de kan blive i tvivl om det nu kunne smitte eller ej. Det kan være, at de spørger om, vi synes, de skal lade sig teste, eller det kan være, at man spørger om spørgsmål vedrørende det at have en HIV-positiv i familien, og hvordan skal man forholde sig. Så det kan være nogle følelsesmæssige aspekter også. Så det er ikke kun bøsser, der ringer her og spørger? Nej, det er meget få bøsser i virkeligheden, fordi i Danmark er det i hvert fald sådan, at de er nok de mest veloplyste, fordi de har haft det så tæt på. Da jeg hørte at hendan sendingen skulle handla om homoseksuell og om AIDS, så var jeg jo om jeg ville være vi, tog at det er sådan ikke snak om homoseksuell og AIDS, og når du homoseksuell er navn, så først du AIDS. Altså, jeg har ikke AIDS, og jeg er ikke HIV-positiv, og jeg kjenner ikke et eneste menneske som er HIV-positiv eller har AIDS. Vi tar generationen som hørte om AIDS og ble seksuelt aktive, så er voksen opp ved en høyt i håndene. Altså, jeg har ungått å prøve åttan en høyt. Ungått. Og det er alt mer heller ikke. Men altså, i Danmark så stender en sår i høyten og alle bare gratis høyter for som staten kommer. Så det er veldig lett å ha sikker sex i Danmark. Så AIDS, det er ikke noe for meg. Och i 1948 och 1994 ta i samband med att jag fick uppbyggning som särlagtne innanför halva så var jag ett år av epidemidalten av Rutschostallen här vid detta nekvar AIDS-sjuklingar. Det kom omlai ta omlai ett nytt tillfälle av AIDS om vikerna. Och ta växte vi börja att upplysa om de kanningarna både negativ og det positive, og samtidig så de som var sjuk fikk det eisne vi ta. Vil du si at du er veldig vidt til at fortalt flere folk kunne de hava finnes AIDS? Ja, helt nekvån. Det var oppgaven som er begge, som jeg sier, at fortelle at det negative, og som oftast var det å medtale glede, men da man visste året man skulle gjøre på at det var positivt, så var man nødt til å tenke seg nekva tog, og tog man visste at folkene som oftast blev omedlige kjett av det, og nekva kom i en krise, og da nøttes vi begge som lakna og sjukkasister var klar til å ta imot dem atama, og eisne da de får heim, syrja fyrir, en familie eller vindfolk hjelp dem. Hva krevs det av startfolkene? Hva skulle det du?
de skulle først og fremst vite hvordan smittan kommer. Og tar man vet det, så vet man at hun kommer ved blodet, eller hun kommer ved kinslig samløyve. Og det gjør til at de folk som arbeider her ikke selv er benchen for å arbeide sammen med de sjuklingene som kommer her inn. Og til omhetelig stor tydning til ofte, og det det enn, tror jeg vel, at fordommene gjør til at folk som er i familie med sjuklingene halter seg bort. Og ta det så tøyende at begge laknar og sjukesystrar linna her som det kan linnast og trøsta som det kan trøstas, vi tar unga heilova. Hvordan var det sjuklingene fire som var i deltene? Og i fyrstane da man kommer inn, da har man jo ikke symptomer. Da får man bare vite at man er smittet. Og når man får sjukene, da vet vi ikke, det ganger kanskje 1, 2, 8, 20 år. Men da han så kommer, og vi har stillet diagnosen av AIDS, da man har flere symptomer som ber av at det er AIDS, da er best 1 til 2 år, tror jeg kanskje i beste leie, innan man dør. There's no time for us. There's no place for us. What is this thing that builds our dreams yet slips away from us? Wants to live forever. Who wants to live forever? Jeg fik at vide, at jeg var HIV-positiv den 12. september 1990, men jeg har nok været smittet et halvt år før. Ved du, hvordan du blev smittet? Ja, det var en fyr, som jeg havde mødt i byen, og vi havde fundet ud af, at vi skulle lave noget mere end bare sidde og drikke øl sammen. Og jeg spurgte ham dengang, om han var smittet, fordi hvis han var det, så skulle jeg i hvert fald ikke have noget med ham at gøre. Men det var han ikke. Han var blevet tjekket 14 dage før. Så jeg tænkte, jamen, så behøver vi ikke bruge kondom. Han er den eneste fyr, jeg har været i seng med uden kondom. Og det var altså bare et knald for meget. Det viste sig altså, at han var smittet alligevel. Han vidste det ikke. Jeg bærer ikke ned til ham overhovedet. Fordi jeg kunne også godt have tænkt mig om og sagt, at der er stadigvæk 3 måneder, hvor man ikke kan se, om prøven den er positiv eller negativ. Men hvorfor besluttede du dig så til at få lavet en prøve? Det var på grund af, at jeg havde en fast kæreste, og det kunne være meget rart at skulle undgå det der gummi. Det var som at spise bolsjer med papir på. Så det var ren rutine. Det var ikke fordi, at jeg havde dyrket noget usikker sex. Så jeg gik ind og fik taget en ny HIV-test, tænkte ikke videre over det, indtil jeg om onsdagen ringede op til min læge for at få svar. Og det første han siger, det er, sæt dig lige ned, Mads. Og så satte mig ned i stolen og regnede med, om jeg skulle ud og slå græs, og hvad jeg ellers skulle. Den prøve, vi har taget, siger han så, den er altså positiv. Du er HIV-positiv. Og mere hørte jeg ham ikke sige det. Først jeg tænkte, jamen, hvad siger mor og far? Nu havde din søn, der havde fået bøssepesten. Det var det, den blev omtalt som dengang. Og det var sgu helvede. Jeg ville gerne have grædt den dag, men jeg kunne ikke. Jeg vil tro, de venner, jeg havde dengang, der har jeg 1 ven tilbage. Resten, de er sådan, vi har skrevet rent ud sagt. Enten fordi, at de ikke kunne tage stilling til det, eller de ikke kunne acceptere det. Og det er da lidt ærgerligt, men det viser bare, at jamen, der er altså ikke ret mange, man kan stole på. Jeg havde en arbejdsplads, som fyrede mig, fordi jeg var så ærlig at fortælle, at jeg var smittet. Hvornår fik du så at vide, at du ikke kun var HIV-smittet, men at du også havde fået AIDS? Det fik jeg at vide den 1. februar 1993, og det var på grund af en indlæggelse, jeg havde haft i 14 dage,
Og det var en amøbe, som hedder en kryptosporidie. Og det var så skyld i, at jeg fik stillet diagnosen AIDS. Og det gik ikke op for mig dengang. Det kan også godt være, at det ikke er gået op for mig endnu. Jeg så ikke sådan ud. Godt nok, jeg havde da tabt mig lidt. Men så tynd var jeg heller ikke. Jeg vil tro, at det er nok det, der er det værste ved den her sygdom, det er at få den diagnose. Fordi så har man ikke særlig lang tid igen. Og skal jeg følge statistikkerne, så skal jeg være død om en måned. Og det har jeg ikke tid til, så jeg må jo gå over statistikkerne. Har du så været meget syg, siden du fik stillet diagnosen? Jeg har faktisk været syg det meste af den tid, at jeg har været HIV-smittet. Jeg startede i 91 med at have diverse små sygdomme. Jeg havde noget svamp i munden, svamp i spiserøret, svamp i mavesækken. 2 gange leverbetændelse, mavesår, psoriasis. Så begyndte jeg med noget diarré i 92. Så har jeg haft noget psoriasis, som jeg ikke har kunne komme af med. Så fik jeg en helvedesild. Jeg har haft en syfilis, som var på vej over sidste fase, hvor den går til hjernen. Den helvedesild, jeg havde, den var for et godt stykke under knæet og helt op i ryggen. Og normalt så siger man, at den kun sætter sig i den ene side af kroppen, men jeg var så heldig, at den var ved at brede sig til begge sider af kroppen. Den er så skyld i, at jeg nu går med noget nervebetændelse, noget betændelse i urinrøret. Det hed så først og fremmest, at det var betændelse i prostata, men det var det så ikke. Jeg har haft problemer med syn på mine øjne. Det er et virus, der sætter sig på øjnene. Nogle smålungebetændelser, heldigvis noget, jeg selv har kunnet ordne. Jeg har slået med svamp i munden, med svamp i spiserøret, svamp i hele ansigtet, jeg sidder helt op i næsen, ind i ørerne. Men ellers tror jeg ikke, der er mere. Jeg har det meget godt. Hvordan bærer du dig af med at se så godt ud så? Det ved jeg ikke, men altså, skulle jeg vågne op hver morgen og sige, nej, hvor er det synd for mig, du er så syg, du er HIV-smittet. Jamen altså, så havde jeg været død for lang tid siden. Jeg tager en dag ad gangen, nyder livet, er glad for de ting, som jeg laver. Det kan være det mindste, jamen altså, bare det at telefonen ringer en gang, jamen det er nok til at gøre mig glad. Jamen det er en måde at overvinde på. Har du lært at acceptere, at du ikke skal leve i så lang tid? Ja, den kan jo siges på 2 måder. Enten så har jeg accepteret at leve med min sygdom, eller også har jeg lært at leve med den. Og jeg tror aldrig, man accepterer den. Jamen altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så regner jeg ikke med at blive 25. Og det bliver det, så skal det også være kanonfest. Men det er ikke noget, jeg satser på. Fordi det... Nej, jeg vil ikke gå og tænke over det. Ja, du er kun 24. Ja. Er du parat til at dø nu? Det tror jeg aldrig, man bliver. Men jeg har i hvert fald forberedt det så godt, som jeg overhovedet kan. Jeg har lavet indbydelser til min begravelse, blandt andet. Jeg har fundet ud af, hvilke blomster, der skal på min kiste, hvilken kirke, jeg skal bisættes fra, hvilke aviser, der skal stå, at jeg er død. Jeg har sågar aftalt med en ven, vil jeg kalde det, om at når jeg ser ud på en bestemt måde, er på en bestemt måde, vejer et bestemt antal kilo, så skal jeg have en overdosis. Om ikke andet skal vedkommende så bare sætte sprøjte til, så kan jeg selv give mig den luftsprøjte, der er nok til, at jeg dør af det. Hvorfor skal han det? Det har noget at gøre med, at jeg ikke vil ligge og ligne en eller anden grøntsag. Jeg vil ikke være til mere besvær, end jeg har været nu. Det er ikke et værdigt liv at ligge bare i en seng og ingenting kunne. Skulle have hjælp til alt. Nej, det kan jeg ikke.
så vil jeg hellere dø. Vi elsker alle løyve og tager sjuklingar som har AIDS eisene, og tog røyna vi da hjelper dem som best, firebyrja smittesjuker, særlig lungasjuker, og eisene byrja til her at vi gjør det og hjelper dem. Men vi kunne eisene gjøre heileva som gjør til at immunsystemet, det som verger oss, at det blir bøtt av synder, men heilevaren til oss har ofte tjaarin, som gjør til at sjuklingen blir kvarsfærda verre. Og her man nødt til å røyne seg fram. Hjelper det så helt man av, men hjelper det ikke så gjøres vi at gjøre den hele veien. Annars sånne del som AIDS, eller epidemidelene, her det folk nekk mer vinnerlig og oppfører seg nekk penere i forsøkningen enn av ørondelten, som til dømes eisen av ørondelten av Rikshospitalen, som ikke vet så nekk om disse sjukene, og tog oppfører seg vidt i øtta som vanlige folk eisen har. Men det ikke øyelig slutande at arbeide i folk som det bare ganger enlig, alltid? Det sjølvande om etter slutande, men samstundes lærer man sånn av som folk kan prate om liv og deia. Det kommer ofte fram da man har mer alvorsomme sjuker, som til dømes AIDS og som til dømes krabbamein. Og sjølv lærer man ikke hva du. Ofta det så at disse som har finnet HIV og AIDS, de krevja nega okkom, de ofta ung, og det var lært okkom som sjukhussyster og laknar at vi må opplysa månande bedre enn vi har gjort før. Hvis det så at den sjuklingeren som sjuker, til dømes samkjenter, har gått til at han samkjent, og har fortalt for familie og vindfølge at han det, og har livet således langt tog, således at det ikke trobeleid. Da blir det ikke være noe trobeleid ved at trøsta, få familiene inn, og få at familiene klar, få til at skilja at det er alvorlig, og at sjuklingen trenger til hjelp. De har ofte månande hjelp, men de samkjente som ikke har vært åpen, og her foreldre og syskjen og familie og vennfolk slett ikke vet om noe som helst, men finner det ut til dømes av selvare epidemideltene. Ta henda det mest syrkelige tilfellene, som til dømes at foreldrene omkant dem oppatter, syskjene heller ikke, vennfolkene fører borter, og sjuklingeren kan ligge fullkomlig ensamadler utan samband vid de falskene som han oftast fyrhever hilse til. Hva så om føringar eisen kunne komme så svirre? Men var av deltene var ønsken føringar innlagter vid AIDS eller HIV, og til deltene her var, men jeg vet om føringar som beger HIV positiver og deir av deltene. Jeg vet om tilfeller her i føringar har finnet en æra diagnose for jeg velger seg hjemme i førjen i måte fordommen her og man heldur har nødt mer akseptere av diagnoser som til dømes krabbamein i stedet for AIDS. Det er sjåvan sirkelig at det skal være såleis tog at de foreldre kunne i seg sjølven komma att loja under att det inte har någon att ta sig vid kvi som där det av AIDS. Det nogle færinger, der ringer til dig? Jeg kan ikke sige, at der er mange, men jeg har haft nogle færinger, der har ringet fra Færøerne og til mig her, og det har der sagt mig noget om, hvor bange man er for at blive identificeret med HIV og måske seksuelle spørgsmål.
Det kan være en enlig svale. Det kan også være noget generelt for ferierne, det tør jeg ikke sige. Har du også færinger, der bor i København? Ja, og jeg møder dem jo også. Vi har noget rådgivning ude på Rigshospitalet på deres AIDS-afdeling. Så har jeg mødt nogen, og det der slår mig er, at de virker som om, de er mere bange for at blive afsløret for at være HIV-positiv, eventuelt bøsser, end de er for det, at de selv har en dødelig sygdom. Og det synes jeg er enormt trist. Fordi det er jo sig selv så forfærdeligt, og hvis man så skal være alene om det, og ikke kan sin nærmeste og støtte sig til, det synes jeg er ubærligt. Men sådan tror jeg desværre, det er. Jeg kender der også en del færinger, som er smittet. Men de har så ikke den psyke til at stille sig frem og sige, at de er smittet. De er bange for det, og det kan jeg også godt forstå. De er bange for at blive udstødt, både af deres familie, men også venner og bekendte. Og det er lidt ærgerligt. Hvordan har de færinger det, som du kender? Nå, men der er mange, der er flyttet til København for ligesom at gemme sig. Der er selvfølgelig nogen, som nu siger jeg kun, altså som kun er HIV-smittet, som ikke fejler noget andet, men de tør ikke at gå til deres venner eller familie. Og så er de så søger til København og håber på, at de kan få nogle venner hernede. Og det er ikke altid, det lykkes. Der er mange af dem, der er alene. Der er mange af dem, som er meget ensomme. Og de ikke rigtig ved, hvordan de skal takle det her. Og de er jo ikke det folkefærd, som søger om hjælp. Vi andre, vi har det lidt lettere. Altså, vi kender selvfølgelig det meste af København. Og, jamen, vi ved, hvor de forskellige ting er. Men kommer de ikke ud nogen steder, færingerne, så finder de heller aldrig ud af, hvor de kan få hjælp henne. There's no chance for us. It's all decided for us. This world has only one sweet moment set aside for us. Want to live forever. Who wants to live forever? Who dares to love forever? Vi vågner jo i første at vi innanfor det første 20 årene skulle finne noe. Og vi har vært optimistiske, vi har gjort nekva kanningar, og det eneste som kan hjelpe til at det vitenskapelige arbeidet heldur affram. Som det ser ut til nå, ser det ut til å være tors først, men vi vågner at vi finner en vaksinasjon, og når hun kommer til helt overvist, hun kan komme knapplig, men de fleste råkner vi det ganger nek og vi får seg vaksinasjonen. Men det vil arbeide nek vi tog. En annen mulighet er kanskje at den nødja genteknologien kan hjelpe til. Det er jo således at viruset er bygd inn i okkara kromosomer, og det for tog jeg krever at vi skulle være for å slippe inn i kromosomene, inn mot genene, og her er det at genteknologien kanskje kan hjelpe oss. Men det er vel ikke i morgen? Det er vel ikke i morgen. Når heldig du selv vil? Det er vel? Vånande vil det kjøtt, men det er færre ganger nekvar. Nekvar. AC, vi skal være herovre. Har du på? Ja.
Nej, det er ikke jer. Den får ikke. Sådan. Altså, det er Daisy, der tager det. Ja, Daisy. Spring. Altså, nemmere med at prøve at vide på det. Det er bare for meget, det der. Det nu kommer Svenderen. Kom. Cæsar. Kom, plads. Daisy. Plads. Cæsar, plads. Cæsar. Daisy. Første gang jeg så ham, jeg mødte ham jo et år i forvejen, der tænkte jeg, han var utålig at høre på. Jeg gik også hjem og sagde det til ham, jeg boede sammen med. Jeg havde mødt en fyr, altså også han var færing, ikke? Men det havde ikke sådan noget med det at gøre, men han var uudholdelig, selvglad og snakkede kun om sig selv, så det har jeg aldrig fortalt på det, men sådan 3-4 år senere, der var den her ven på besøg, og lige pludselig fik han lyst til at fortælle historien, så han fik besked og grinede af det, altså det var... Men det har ændret sig. Han er stadigvæk meget talende, men jo. Hva det vi bor som gjør at du gjerne vil leve sammen? Hvorfor falder man for folk? Det ved jeg ikke. Jeg synes, han er, altså som menneske er han utrolig retlignet. Det kan jeg godt lide. Altså gennemtænker. Altså han er god til at analysere ting og situationer, og han handler ikke overilet på sådan en måde, at han, hvad skal man sige, misundelse og bærer nag eller sådan noget af den stil. Altså jeg synes, han er et stort menneske. Det meste av tøyene har vi nok livet i en pærforhold, omlag 19 år kanskje. Og de seneste 12 årene sammen med Sørene. Og vi er nu skrassetter. Skrassettingen kom først og fremst til, nu tar man livet sammen og eier alt sammen. Så har det en viss juridisk tøytning. Hvis annars skulle det døy, at så arvar hin ein tamman døyr. Og tannmøvelagen til stier hvordan vi skrassettingen. Og det sværer fullkomlig til det som i lovene om tjoneband. Jeg har da også sådan noget, jeg synes der er noget romantisk eller noget højtideligt over at sige til en anden person, at man gerne vil holde sammen resten af livet. Og det betyder meget for mig. Jeg tror, at Bud synes ikke på samme måde, at det gør nogen forskel. Det gør det jo heller ikke. Altså, det er jo nogle følelser, man selv lægger i det. Men for mig det betyder, at der var sådan en vis måde at sige, nu er vi to sammen. Altså på det tidspunkt, hvor vi blev registreret, der havde vi været sammen i 6 år. Så det var ikke noget skift. Men jeg synes, det var rart at gøre det. Jeg er glad for, at man kan gøre det. Vi tog sammenhengen og halvtid det om etter tøtninga mykje at lovene som galtande i Danmark, og som nu eisne kommet galta i Bæi, Svørge og i Norra, eisne kommer galta i Førjun. Jeg tykker at de fleste føringer, hvis de hugsa seg om, og så ville det nok, og hvis de kjente noe samkjent, så ville det nok eisne sagt, ja, men herregud, lad det velsigna släppa livet lika så väl som vi släpper livet i Førjun. Och det är den stora tøtningen eisne at vi som samkjent vilja sjølvand ikke for å lusta etter fjöldene som rådgivere vi vuxande i HIV og AIDS hvis det således at vi bare kommer til en fortjenta. Vi lusta slettes ikke etter at folk i den sier at vi skulle ikke være samkjent. Tvert om måte, jeg håper det er en yngre føringer som kommer at livet som samkjenter og kanskje komme nye noen år og så komme hjemme til førjer og så livet mer frukt. Vi skal have løften fri. Ja, så skal vi trække i samme retning. Det er en god ting. Ej, der er ormer alt muligt. Okay. Så det er det, som så skal man komme til at få noget. Det er ikke... Kom. Plads. Det skal være et stykke tid på det til. Niks.
vill gärna flytta hem att ända för men det var först i 120 år och kanske vi stock. Så tar jag min man bli gärna en föring. Och så fick vi här i havn allt. Men om det gott hemma i förrjun sösnar. Annars har jag haft en tjej så kunde jag gott funnit på att bo i förrjun. För utmärska. Men så skulle jag gärna vilja föring och reisande. Och så bor samman här då. Jag har inte fint folk och familj i förrjun och men hinvägen I visst I eisne sindru ut da man vil bort i 26 år og leva så latt og vanligt som vi gjør nu så skulle man kanskje begynt at som gamle døgn å forklare kvoi og kvosse og det har vært trøttende og det har kanskje vært så trøttende jeg ikke tog meg gjørst det men mer damer stedet Club Mix. In a way so not to offend or unnerve. There's a rumor going all around that you ain't been getting served. You say that you ain't, you know what, and baby, who knows how long. Some of me to say what's right when all I wanna do is wrong. Get off. 23 positions in a